Vi skulle i dag i 2015 avdaga leinedømmen og ligger atta for 90 større brennestøyene. Og brennestøyene dampturbiner til elframleiðsluna. Og endurvinning av fjærhytta. Og ikke minst leinedømmer attanfyrir ull og patt endurvinningina. I åren 2015 finnes vi dock noen nødja brennestøv, som brenner årlig 30.000 tons, hetta sværa til 4 tons om tøyman, og et brennevirje oppa 6.500 tons av olje. Endurvinna av henda måten vi lade en dampturbine framleie el, kunne vi endurvinna en 25%, og resten av dampen kunne vi endurvinna til fjærhytta og få en 30% atter. Hesen elgenerator kunne framla 24 gigawattimmar årliga, og det omlag 20% av elframleggingen ikke ser. Det det samme som 20 vindmøller av nedsida kunne framlagt. Fjærhyttaskipanen har givet mått opp 30 gigawattimmar, og dette er nok til å hitta 400 hus. Ull er fyrja gull. Vi får lete ta gamla hotellet komme atter til høyre og æra. Vi at endurnytta ullena til å gjøre husabjølving vi henne. Orsko til hetta får vi fra brennestøyene. Attan fri hesa horna ligger løgndømmeren her utlen var framlagt til bjåningarplater. Papper og papyrer var endurnytt til byggjeplater til setusamarknaden.